Ja, velkommen tilbake etter lunsj. Og da skal jeg introdusere neste foredragsholder, og det Berit Reisel. Og hun psykolog, så nå føler jeg meg veldig trygg her oppe, og spesialist I klinisk psykologi. Hun svensk, hun født I svensk flyktningeleir, etter at foreldrene hennes flyktet fra Norge. Men så bosatte de seg I Norge I 1947. Også I Skarpnesutvalget så representerte hun det mosaiske trosamfunnet. Og hør her, da Stortinget I 1998 vedtok å gi jødene I Norge 450 millioner kroner I erstatning, så var mindretallets innstilling som ble lagt til grunnlag. Og der var da Berit og han Bjarte Bruland. Og nå så du veldig aktuell med boken «Hvor ble det av alt sammen? Plyndringen av jødene». Jeg halvveis I boka, og den absolutt verdt å lese. Og etter sånn som jeg forstod, så vil du selge boka etter senere I dag. Vær så god, Berit. Tusen takk. Det veldig hyggelig å bli invitert. Jeg ble litt forbauset, for jeg skal jo ikke til Midtøsten. Jeg skal jo closer to home. Men vi jo del av det internasjonale samfunnet, alle sammen. Så det ene hører sammen med det andre. Så jeg veldig glad for at, at jeg får lov å dele denne, noe av denne historien med dere, som selvfølgelig ligger meg veldig ja, nært. Og som hun sa, altså jeg har med meg noen bøker, og hvis noen ønsker det etterpå, så signerer jeg gjerne. Jeg kommer til å snakke I 45 minutter, og det blir anledning til spørsmål I etterkant. Mamma pyntet seg igjen. Jeg kunne se henne I speilet. Den røde leppestiften og så pudder på nesen. Hun trengte ikke rouge, for kinnene var allerede farget av forventning. Vi skulle snart gå nedover trappen på vei til kontorene, og hun skulle holde meg I hånden. På vei dit var hånden myk og snill, og hun var lys I stemmen. Vi hadde vært der før mange ganger. Kontorene hadde brune dører med dørklinker høyt I værs, og innenfor satt vestkledde menn og damer som laget knatrelyder. Vi gikk inn til lydene og den vonde lukten. Deres anliggende, frue! Anliggende var alltid det samme. Hvor ble det av alle sammen? Hvor ble det av alt sammen? Vi ble raskt sendt videre hit og dit til nye kontakter. Det startet alltid vennlig, men så fikk mamma skarpe kanter. Det fikk de nye kontaktene også. Stemmene begynte liksom å klatre opp på hverandre, helt til mamma boret seg inn på toppen. De må da kunne fortelle oss noe! Da tok lydene fra de andre slutt, og vi ble dyttet ut gjennom de brune åpningene, mens raspelyden, uforrettet sak, skrapte I ørene. Mammas hånd var blitt et jerngrep, og jeg forsøkte å forsvinne inn I en prikk. Det var sommeren 48. Jeg var 3 år, og det eneste jeg forstod var at vi var på jakt etter noe stort og farlig, og at ingen ville hjelpe oss. Vi var på jakt etter krigen, som hos oss var drapene og plyndringen. Vi hadde vært en stor familie, nå var det nesten ingen igjen, og heller ingenting av det alle hadde eid. For folkemordet på Europas jøder var altså også her til lands en historie om plyndring og økonomisk likvidasjon. Det forsvant verdier fra mer enn 6 millioner europeiske jøder I løpet av krigsårene, altså fra mer enn det dobbelte av Norges befolkning på den tiden, og jeg må innrømme at jeg aldri har forstått hvordan så mye kunne forsvinne så sporløst. Hvis dere tar en titt på dette bildet, så ser dere en stor hall, eller åpning, eller velv, med et jernbanespor I midten. På høyre side ligger det en del sekker som ligner postsekker,
Och på den andra sidan av sporet så är det klosserliknande formationer. Detta är ingen postterminal. Detta är ett av Hitler-regimens skattkammare. Det blev uppdaget vid en tillfällighet av en amerikansk soldat I 45 då han kom till Märkisch när Frankfurt och snackat med en lokal ung jente och spurte "Åssen har dere haft I under krigen?" Och så säger hon "Nej, så värst, men det rara är att när den nedlagte saltgruva där har det varit mycket aktivitet." Så tog han med sig en kompis och så fant de detta. Säckarna är fyllt med guld, sölj, smyckesaker och plomber från offren. Klossene är omsmältet guld märket med en svastika. Det sträcker sig så långt ögat räcker. Det är ufattligt, men det är nödvändigt att vi tar det in. Här till lands var staten huvudprofitör när det gällde de judiska värdena. I 1940 bodde det runt 2200 jøder I Norge. De utgjorde I underkant av 1000 familjer och var bosatt I 60 kommuner. Från norr till söder, även om de flesta bodde I Oslo och Trondheim där det var menigheter och ett blomstrande judiskt liv med kulturella, sociala institutioner, barnhem, aldershjem, gravplatser och kapell. När det gällde ekonomi var de jødiske familjene like forskjellige som alle andre norske familier, og lite visste de at deres eiendeler om kort tid ville bli slått sammen til et økonomisk fellesskap. Folkemordet, eller holocaust som det etter hvert har blitt kalt, hadde et omfattende bakteppe, også I Norge. I denne sammenhengen skal jeg bare kort nevne noen få markører. Hösten 1934 bad Folkeforbundet Norge om att ta emot jødiske flyktninger från kontinentet. Dette blev I huvudsak avvist. Man önskade inte att skapa ett jødeproblem I landet var responsen från officiellt håll. Gränserna blev därför lukket för jødiske flyktninger med få undantag. Ett år senare trådde Nürnbergloven I kraft I Tyskland och reglerade allt jødisk liv där och efterhvert I det annekterade Österrike. Dette skapte en flyktningssituasjon av internasjonale dimensjoner og førte til at USAs president Roosevelt tok initiativ til en konferanse for å diskutere innvandringskvoter for flyktninger fra det stortyske riket. 32 land deltok, deriblant Norge, og den 1. juli 1938 ble konferansen innledet I Evian I Frankrike. Verdenssituasjonen bekymret deltakerne, men proteksjonismen rådet. USA hadde på forhånd meddelt at landet opprettholdt sin restriktive immigrasjonspolitikk, der det het. Vi må ignorere tårer fra suttrende sentimentalister og internasjonalister og lukke, låse og barrikadere portene til landet vårt for å forsvare oss mot nye immigrantbølger. Deretter må vi kaste nøkkelen. Denne politikken ble toneangivende, og Schweiz fikk gjennomslag for at jøders pass skulle stemples med bokstaven J. Initiativet kom fra Nazi-Tyskland, som ville hindre at ariske tyskere ble pålagt visumplikt. Denne stemplingen ville nemlig gjøre det enkelt å sortere ut jødene når de søkte innreisetillatelser til ulike land. Ordningen ble iverksatt 5. oktober 1938, og I februar 1939 inngikk Norge avtale med Tyskland om at innehavere av J-pass måtte ha visum til Norge, I motsetning altså til ariske tyskere. Rasjonalen fra norsk side ble formulert av utenriksminister Halvdan Koht. Jøder økonomiske flyktninger, ikke politiske. De dessuten sydlendinger og vil ha bedre av å emigrere til Sør-Amerika, der klima mer likt det I Palestina. Enkeltpersoner, jødisk hjelpeforening og Nansenhjelpen klarte I midlertid å få inn en liten kontingent I hovedsak med transitvisum, altså
et gjennomgangsvisum som betinget at man hadde adgang til tredjeland. Odd Nansen slåss mot justisdepartementet og sentralpasskontoret, som utlendingskontoret het den gangen, og han klarte å få inn en liten gruppe deriblant de såkalte 16 vinerbarna. Ekspedisjonssjef Plato i justisdepartementet gikk sterkt ut mot dette og argumenterte med at sjansen for å brenne inne med barna stor, fordi disse vil knytte forbindelser i Norge slik at man ikke blir kvitt dem. Det skjedde da også til dels. Den ene av disse barna var Bertolt Grünfeld, og en annen skulle bli en av det norske hopplandslagets trenere. Jødehatet som vi vet, en hjørnesten i den nasjonalsosialistiske ideologien, og allerede en måned etter invasjonen den 9. april startet de første overgrepene mot jødene i Norge. Og i løpet av de første krigsårene ble det implementert rundt 100 antijødiske lover og forordninger. Disse regulerte alt fra privatliv til samkvem og sosiale relasjoner, yrkesutøvelse og eierforhold. De hadde dessuten en klar progresjon fra stigmatisering og segregasjon til isolasjon, og derfra til økonomisk likvidasjon, deportasjon og drap. Dette skulle sikre at Norge ble klarert, som det het. Det vil si at alle spor etter jøder ble fjernet fra norsk jord. Drapene og den økonomiske likvidasjonen ble dermed to sider av den samme forbrytelsen. Hvor gjennomgripende dette utryddelsesprogrammet var, ble aldri innlemmet i den store fortellingen om hva som skjedde med nordmenn under krigen. Å vokse opp som jødisk barn etter 45 var derfor som å leve i en slags dobbel virkelighet. Der ute, på den andre siden av utgangsdøren, jublet alle over freden. Der hadde det gode vunnet over det onde. På innsiden, inne hos oss, fortsatte kampen for å overleve. Der var det så mye fortvilelse og savn at det var som om det onde hadde seiret over det gode. Alle hadde mistet noen, noen hadde mistet alle, og alle hadde mistet alt. De ubesvarte spørsmålene martret dessuten dag og natt. Hva hadde skjedd med alt sammen? Hvor var det blitt av alt sammen? Etter hvert som filmer og historier kom ut om konsentrasjonsleirene, forsto man jo hva som hadde skjedd med slektninger og venner. Men hvor alt det man hadde eid hadde tatt veien, var fortsatt et åpent spørsmål. Der andre kunne hente informasjon fra slektninger og kjente om hva som hadde skjedd med eiendelene deres etter at de selv var ute av landet, var det ingen som kunne fortelle den jødiske historien. Det var bare et gapende hull i dette kapitlet i vår krigshistorie og i vår opplevelse av historisk kontinuitet. De kunne etter hvert i andres historier, men ikke vår egen. Og det skulle da også gå over 50 år før det ble mulig å finne svar på noen av disse spørsmålene. I 1996 ble det som kjent bestemt at denne delen av historien skulle under lupen. Det skulle kartlegges hva som hadde skjedd med den jødiske økonomien i forsøket på å utrydde hele minoriteten. I mars 1996 nedsatte Jagland-regjeringen ved justisminister Grete Faremo, meget motstrebende riktig nok, et offentlig utvalg for å bringe klarhet i hva som faktisk hadde skjedd med jødisk eiendom under krigen, og hvordan erstatningsoppgjøret etterpå hadde foregått. Det var altså med påholden penn at myndighetene fattet denne beslutningen, noe boka dokumenterer nok så omfattende. Et springende punkt var blant annet hvorvidt jøder kunne delta i utvalgsarbeidet, og her var ekspedisjonssjefen i justisdepartementet klar. Det var ikke aktuelt. Når det gjelder penger, jøder ikke til å stole på, og i denne saken de uansett inhabile. De vil i så fall bare finne det de på jakt etter. Den politiske ledelsen besluttet likevel at to utvalgsmedlemmer skulle utpekes av de mosaiske trosamfunn, hvorav altså jeg var den ene og historiker Bjarte Bruland den andre. Hva avslørte så denne granskingen som baserte seg på en oversikt over hele overgrepsapparatet?
Den avslørte for det første ukontrollert plyndring I stor stil. Men også et sinnrikt system av regler og forordninger som ble iverksatt for å sikre at de jødiske verdiene ble sluset inn I statskassa, uavhengig av om eierne var I landet, hadde klart å flykte eller var blitt deportert. Dette var ordren undertegnet av ministerpresident Quisling. Ved et pennestrøk var all jødisk eiendom blitt statens eiendom. Gjennomføringen av denne økonomiske manøveren ble administrert av et likvidasjonsstyre oppnevnt av Justisdepartementet. Det ble etablert et hovedkontor I to beslaglagte jødiske leiligheter I Oslo, og kontoret hadde underavdelinger og greninger utover landet. Kildematerialet fra granskingen tydeliggjorde også at en mengde jurister og andre sivile sto for den faktiske avviklingsprosessen, og at alle landets institusjoner trådte støttende til, fra forsikringsselskap som terminerte livspoliser, til banker som tømte bankbokser og konti, og til fagorganisasjoner som strøk medlemmene fra listene sine. Det skulle ikke være spor tilbake. Det vi kan kalle denne formaliserte plyndringen foregikk på følgende måte. Den 26. oktober 42 ble samtlige jødiske menn mellom 15 og 65 år arrestert. På dette tidspunktet var jødene registrert, så det var ikke vanskelig å finne dem. Hver husstand ble oppsøkt av en eller flere betjenter, samt medlemmer av Gestapo eller Hirden. Disse kunngjorde at mennene var arrestert, at alt familien eide var konfiskert, og at kvinnene hadde daglig meldeplikt til sitt lokale politikammer eller lensmannskontor. Dermed hadde regimet minoriteten I et jerngrep. Den arresterte fikk betegnelsen hovedperson I dette systemet, og der det ikke fantes menn I familien, fikk kvinnene denne betegnelsen. Den viste til at de hadde eid det som nå var konfiskert. Eierforholdet opphørte imidlertid øyeblikkelig, og enhetene fikk betegnelsen bo, som ble videre administrert av en bobehandler. Bobehandleren slo så boet konkurs, selv om det inneholdt store verdier. Han lot imidlertid boet fortsette som juridisk enhet eller juridisk person, noe som innebar at det ikke ble slettet fra offentlige registre, som ved vanlig konkursbehandling. Det fortsatte derimot som going concern under administrasjon av likvidasjonsstyret ved den samme bobehandleren. På den måten kunne Quisling-regimet sluse inn midler til egen virksomhet og til staten gjennom skatter og avgifter, noe som skjedde gjennom hele krigen eller til boet var tømt. Denne kollektive økonomiske likvidasjonen var dermed uavhengig av om boets opprinnelige eiere eller hovedpersoner var I live, eller om de var drept. Verdisaker som gull, sølv og smykker ble overført til Wehrmacht, altså til de tyske okkupantene, som frivillige bidrag til deportasjonen. Den var nemlig ikke gratis. Og folkemordet hadde ingen egen økonomi. Dette ble jødene selv tvunget til å finansiere. På samme måte som Privolevi forteller om hvordan nazismens kynisme tvang jødene til å være sine egne bødler I likfabrikkene, ble de også tvunget til å stå for finansieringen av sin egen undergang. Etter at jeg forsto dette, har jeg ofte tenkt på den skyldfølelsen som de overlevende bar på gjennom hele livet. For å ha overlevd, og har vært veldig glad for at de aldri visste at det var deres egne midler som muliggjorde til tilintetgjørelsen. Når Wehrmacht hadde fått sitt, sto likvidasjonsstyret for distribusjonen av resten. Eiendom og eiendeler gikk til NS-organisasjoner, eller de ble solgt på auksjon. Og I dette systemet hadde frontkjemperne særlige fordeler. Eventuelle inntekter fra omsetning av verdigjenstandene ble ført inn på en samlekonto I Norges Bank, kalt den jødiske fellesmasse. Og herfra finansierte likvidasjonsstyret også administrasjonen av plyndringen. Staten ble på den måten
En kontinuerlig kreditor, en praksis som faktisk ble videreført I etterkrigsoppgjøret. Det eneste som endret seg etter 45 var terminologien. I forbindelse med tilbakeføringen av midler fortsatte nemlig boende som juridiske enheter og dermed beskatningen fra det offentlige. Forskjellen var bare at disse økonomiske belastningene nå fikk betegnelsen rettmessige utgifter I regnskapene til det enkelte bo. Det ble argumentert med at disse opp til 130 ulike avgifter fra inntektsskatt til hundeskatt kom boende til gode, selv om de opprinnelige eierne faktisk var død. I tillegg måtte den jødiske fellesmassen dekke halvparten av kostnadene til likvidasjonsstyrets administrasjon. Ikke bare måtte jødene altså dekke kostnadene ved avviklingen, de måtte også være med å finansiere tilbakeføringen. Det betød at uansett hvilke regler og prosedyrer man vedtok for å tilbakeføre midler etter krigen, så fikk ordningen effekt på en stadig synkende beholdning av verdier. Noe som førte til at over 160 familier ble stående I gjeld til staten. En gjeld de måtte betale inn, fordi det hadde kostet mer å likvidere deres bo enn det boet hadde etter hvert av beholdning. Onkel Samuel og tante Sara kom tilbake fra Sverige I 45. Leiligheten deres I Treskovs gate I Oslo og alt de eide var borte, også forretningen på Sankthanshaugen. Det eneste de fant var et brev fra tilbakeføringskontoret der det stod. En henviser til kontorets skrivelse og må anmode om at omskrevne beløp kroner 200 blir innbetalt straks. Et NS-medlem hadde bodd I leiligheten uten å betale husleie, og nå måtte Samuel betale regningen. Hans bo var tømt, og han måtte ut med 200 kroner av egen lomme. Overgrepene under krigen fikk dermed effekt på tilbakeføringen I etterkant. Beslag og erstatning må derfor ses I sammenheng. Dette fordi praksis og prosedyrer fra det ene systemet ble videreført inn I det neste. Det var som om freden ikke forstod den kvestede minoritetens situasjon, ei heller omfanget av krigsforbrytelsene. Den 14. mai 47 skrev sågar Dagbladet på lederplass. Det dype forfall I kultur som jødehatet betinget av, har Norge heldigvis ikke opplevd. Her til lands ennå et menneske et menneske. Det et primitivt krav til sivilisasjonen at den I alle fall innrømmer det. De som husker tilbake til 90-tallet eller har lest boka, vet at medlemmene av det offentlige utvalget ikke kom overens om noe som helst. Og at det ble levert inn to separate innstillinger til NOU 22 1997. Hva bestod så disse motsetningene I? Utvalget kunne for det første ikke enes om fortolkningen av mandatet. Ei heller om omfanget av de overgrepene den jødiske minoriteten ble utsatt for under krigen, eller hvorvidt disse I så fall skulle tillegges vekt. Her var det som om Dagbladets leder hadde fått gjennomslag. Flertallet hevdet at fordi Norge var okkupert, hadde vi alle vært I samme båt I de fem krigsårene. Det var dessuten ulike oppfatninger om hvorvidt den norske regjering kunne eller kan stå ansvarlig for det som skjedde under okkupasjonen, noe som førte til at flertallet tok utgangspunkt I utbetalingene fra erstatningsinstitusjonene når det skulle beregnes tap som de definerte som oppdraget. Og ikke minst var det uenighet om hvorvidt de utgiftene som ble belastet boende ved at de fortsatte som juridiske enheter også etter krigen, var rettmessige eller ikke. Frontene, bestående av Bjarte Bruland og meg på den ene siden, og resten av utvalget på den andre, stod dermed steilt mot hverandre I forhold til helt grunnleggende og prinsipielle spørsmål, noe som altså førte til en uavvendelig splittelse. De reglene som ble innført for tilbakeføring av midler etter krigen, gjorde at de jødiske overlevende kom spesielt dårlig ut.
og altså dårligere enn sine ikke-jødiske landsmenn. Og det var særlig to prinsipp for tilbakeføring av midler som forårsaket dette. Det ene var noe som ble kalt likhetsprinsippet, som ble effektuert ved en glideskala som I realiteten innebar at den som hadde mistet mest, fikk forholdsvis minst tilbake. Den andre var gjenreisningsprinsippet, som innebar at man måtte dokumentere at en virksomhet kunne gjenreises før man kom I betraktning når det gjaldt erstatning. Krigsskadetrygden for varelagret erstattet dessuten ikke det som ble kalt jøderan. Altså plyndringen av alle forretningene. Reglene for erstatningsoppgjøret førte også til at det tok ekstra lang tid før de fikk utbetalt det som var igjen etter alt det de hadde eid. Det siste boet vi kjenner til ble faktisk gjort opp så sent som I 1988. Og da var det ikke stort tilbake. Det ble I alt gjort 1381 beslag under krigen, mens det kun ble utbetalt erstatning til 771 enheter eller etterkommere. Og av disse fikk 261 mindre enn 1000 kroner. Dessuten så gikk staten inn som arving I bo der det ikke fantes etterkommere, og det var en del, fordi det var 230 familier som ble helt utslettet. Å bli kjent med både regelverk og holdninger fra etterkrigsperioden var kanskje det vanskeligste av hele granskingsarbeidet. Jeg var forberedt på hva som ventet av tiltak og intervensjoner under NS-regimet, men å se I hvilken grad det offentlige fortsatte å føre tankegangen videre var opprivende, nedslående og ikke minst skremmende. Leder for tilbakeføringskontoret Per Helweg og enkelte jødiske advokater forsøkte å slåss mot byråkratiet. Og det gjennom denne korrespondansen at de nærmest groteske argumentene og resonemangene kommer for en dag. Og her må jeg bare kort vie en liten setning til en av mine få helter, nemlig Per Helweg, som altså var leder for tilbakeføringskontoret. Han svømte motstrømt og protesterte mot beslutninger som hans kollegaer tok, som om hans kompass var kalibrert mot en annen normal enn deres. Og han viste gjennom sine gjentatte innvendinger og protester at det faktisk var mulig å skaffe seg et handlingsrom for egne vurderinger, noe det har blitt påstått at ikke var mulig, og at det derfor ble som det ble. En annen av mine helter den unge advokaten Willy Rødner, som altså da Jan Benjamins far. Hans iherdige kamp for de overlevendes rettigheter har gitt oss noe av det mest verdifulle materialet vi har for å forstå hvordan det ble tenkt og resonert fra det offentlige side. Dette et stort arkiv som ligger på HL-senteret og som heter Rødners arkiv. Ikke bare måtte de overlevende fremskaffe dødsattester på de drepte for å få erstatningssøknadene behandlet. Vanlige arveregler ble også annullert fordi det var uvanlig at så mange ble drept I en og samme familie på samme tid. Skulle man behandle dette på ordinær måte, ble det sagt, ville jødene bli krigsprofitører. Det ble også resonert rundt hvem som døde først, når en hel familie gikk inn I gasskammeret samtidig. Dette for å beregne arveavgift til eventuelle etterlatte. Det var lavere avgift for innarvinger, det vil si barn og foreldre, enn for søsken og andre slektninger. I de sakene jeg kjenner til, ble det konsekvent avgjort at det var innarvingene som døde først, altså mor eller barn, foreldre eller barn. Arveavgiften ble dermed betydelig. Dessuten arvet dødsbo, som betød at avgiftene fortsatte å strømme inn I statskassa. Det ble ikke utstedt dødsattester I forbindelse med massedrapen og gassingen, og dermed måtte den endelige boavviklingen vente med alt hva det innebar av mer kostnader. Det endte da også med
at erstatningsoppgjøret etter krigen for de overlevende jødene ble mindre enn et nulloppgjør, selv om noen hundre altså fikk utbetalt mindre eller noe større restbeløp. Det skal sies at uenigheten i utvalget også gjorde seg gjeldende når effekten av erstatningsreglene skulle vurderes. Her var flertallets vurdering klar. Jødene hadde fått et rikelig etterkrigsoppgjør. Ja, de hadde faktisk fått mer enn de opprinnelig hadde krav på. Sankthansaften 1997 ble NOU 2297 overlevert justisminister Gerd Liv Valla. Hun var justisminister nummer 10 fra da vi startet året før med Grete Farmo, som betød at ingen på en måte hadde ansvar for denne prosessen. Den ble i sin helhet styrt av byråkratiet. Denne NOU-en bestod av en flertalsrapport og en mindretalsrapport. Den siste var blitt forfattet i all hemmelighet i stua hjemme hos meg. Regjeringen valgte imidlertid å legge denne versjonen av historien til grunn for det videre arbeidet, og et samlet storting vedtok et restitusjonsoppgjør på 450 millioner kroner 2 år senere. I kjølvannet av denne beslutningen fulgte nye beskyldninger om fusk og manipulasjon, både fra enkelte utvalgsmedlemmer og fra byråkrater. Og den samme høye temperaturen som til tider hadde preget utvalgsarbeidet utspilte seg nå for åpen scene. Representanten fra Riksarkivet i utvalget, historiker Eli Fure, skrev i en kronikk at mindretallet, altså Bruland og meg, hadde basert sine påstander på triks. Og arkivar Ole Kolsrud, som på et tidspunkt var tiltenkt rollen som leder av utredningsarbeidet, hevdet følgende i sin kronikk. Det altså ikke et avisintervju hvor han kan hevde å ha blitt misforstått, det hans egen tekst. Han skriver, det tydelig at hovedsaken nå ikke lenger dreier seg om å finne frem til et mest mulig korrekt bilde av hva som skjedde med de norske jødenes formuer 1941-1950. Det dreier seg vel så mye om å holde ved like bilde av jødene som historiens permanente offer. Og han fortsetter. Journalistene har i mellomtiden hatt sin store tid. Den historiske forskningen som arbeider på lengre sikt og med større alvor vil vel etter hvert korrigere bildet. Det fristende å sitere Voltaire. Fornuftens stemme svak, men i lengden gjennomtrengende. Beslutningen fra myndighetene sto i midlertid fast, og på midten av 90-tallet startet det også et stort arbeid i andre tidligere okkuperte land. Til forskjell fra vår situasjon med et offentlig oppnevnt utvalg, kjempet jødiske organisasjoner på kontinentet for at eiendom og eiendeler skulle tilbakeføres til de overlevende og de drepte etterkommere. Boken inneholder en oversikt over disse prosessene også, fordi det arbeidet vi gjorde må ses i en større sammenheng. De betydelige aktørene fra krigens dager, nemlig USA og Storbritannia, kom også på banen, og de tok til orde for en internasjonal dugnad for å få tilbakeført plyndrede verdier. Intensjonen var å få ryddet opp i en tidligere urett før inngangen til et nytt millennium. Vi var allerede ferdig med vår kartlegging på dette tidspunktet, og middeltallsrapporten, som den ble kalt, ble oversatt til engelsk av Justisdepartementet og overlevert fra norsk offisielt hold til de store mønstringene i London i 97 og Washington DC i 98. Her vakte innholdet oppmerksomhet i tillegg til det faktum at kartleggingen var kommet i stand på initiativ fra norske myndigheter. Snart ble det norske bidraget betegnet som en modell for andre land, blant annet fordi kartleggingen beskrev overgrepssystemet. Det forskjell fra at de gjenlevende selv måtte dokumentere hva de var blitt fraranet, et problem som raskt meldte seg i det over 6 millioner av dem åpenbart ikke kunne dokumentere noe som helst. Norge ble sågar hedret med den internasjonale Raoul Wallenberg-prisen for gjennomføringen av restitusjonsoppgjøret i 99. Hvordan gikk det så med denne internasjonale dugnaden? Ikke særlig bra. Det var heller ingen som etterfulgte den norske modellen. Det norske oppgjøret ble dermed stående som unikt i europeisk sammenheng. I 2018
ble det arrangert en oppfølgingskonferanse 20 år etter den såkalte Washington-konferansen for å få en oversikt over hva de mange initiativene hadde ført med seg. Resultatet var nedslående, og Mark Mazurowski, som fortsatt engasjert I arbeidet med å tilbakeføre kunstverk, konkluderte. Å dokumentere stjålne gjenstanders historie som å gå inn I et forgiftet rom. Plutselig skal du løsne stener som deler av en hel nasjons byggverk. Og som vi har sett gjennom de siste par år, kan denne metaforen saktens også brukes på andre områder når det gjelder å utforske krigsrelatert problematikk. Det egentlig 20 år siden jeg bestemte meg for å skrive denne boka, men motet sviktet mange ganger. For det kjentes alt for tungt å løfte opp denne gamle børa igjen. Jeg regnet dessuten med at det jeg hadde vært med på å dokumentere på 90-tallet bare var begynnelsen, og at funnene etter hvert ville bli tatt videre. Det ble utgitt den ene krigsrelaterte publikasjonen etter den andre, men dette temaet forble liggende stille. Ja, så stille at ikke lenger var mange utenom dem som var direkte berørt av saken, som husket hva det hele dreide seg om. Langsomt begynte dessuten historien å leve sitt eget liv, og flyttet inn I mytenes verden. Restitusjonsoppgjøret ble etter hvert betegnet som en moralsk oppreisning for det ubehaget jøder var blitt påført under krigen. Det ble sågar betegnet som generøst, og noe den norske regjering slett ikke hadde behøvd å gjøre. Realiteten ligger altså et langt stykke unna. Oppgjøret var resultat av en gransking der det ble klart at summen var en fraksjon av de midlene som var blitt sluset inn I statskassa, og som dermed var forblitt statens eie. Behovet for å formidle denne delen av norsk historie I en større sammenheng kjentes derfor helt nødvendig. For mytene motstandsdyktige, mens sannheten skjør og flyktig. Takk for at dere ville høre på meg. Nå det åpent for spørsmål. Okay. Fra Benjamin. Okay. Ja, hej. Først må jeg si takk for interessant foredrag. Jeg har lest boka di også, og jeg må si at det en rystende lesing. Så jeg har litt spørsmål rundt det. Altså, den vrangviljen som myndigheten satt med, altså, så kjipt og så gjerrig, jeg synes det, altså, hadde de hatt skamvett, så burde de skjemte seg seg selv. Men har du fått noen form for enten unnskyldning eller beklagelse, eller har du fått en reaksjon fra de som du omtaler nå I etterkant? Nei, jeg hadde forventet at det ville bli kommentarer fra en del av dem jeg skriver om. Og jeg har vært veldig nøye med hva slags grep jeg har tatt I boka. Jeg har bestemt meg veldig tidlig for å være deskriptiv. Det betyr at alt jeg
skriver, presenterer, kan dokumenteres. Det enten referat fra avisartikler, kronikker, publikationer, møtereferater som godkjent av de som da omtales I referatet. For å være helt sikker på at jeg ikke legger inn normative føringer, det dessuten ikke nødvendig. Fordi for meg var det viktig å beskrive hva som foregikk, og så kan leseren gjøre seg opp sin egen mening. Jeg forstod sånn at departementet til og med ba dem å lyve, eller snakke usant. Ganske spesielt. Ja. Ok, jeg anbefaler alle å kjøpe den boka. Den virkelig verd å lese. Tusen takk. Ja, hei, Berit. Der var du, vet du. Hei, Berit. Hei. Takk skal du ha. Altid spennende å høre deg snakke. Jeg har tre ting jeg kommer til jeg gjerne vil ha sagt. Jeg kommer tilbake til boken din og hva jeg synes om den. Men først to ting som ditt foredrag ga innspill til. Du hadde en setning. Det skulle ikke være spor tilbake. Og det synes jeg en veldig pregnant setning, for da tenker jeg tilbake til år 135, da det jødiske opprøret, revolten under Bar Kokhba ble slått ned, og romerne bestemte seg for å utslette alt jødisk liv, alt spor efter jøder i Judea, Samaria. Og omdøpte landet til Palestina som en del av det. Jerusalem ble kalt Elia Capitolina. Det synes jeg en sånn interessant historisk parallell. Så gjorde du min far en liten visit. Takk for det. Da har jeg en liten tilleggskommentar til det som jeg tror kanskje kan være interessant. Og det at far levde jo I mange år efter at jeg var voksen, men disse tingene må ha vært dramatisk for ham, så dramatisk at det ble aldri snakket om. Han sparte på bomapper og sånne ting, og det fikk jo du som en del av grunnlagsmaterialet. Men det snakket han aldri om. Det var for traumatisk for ham. Og så vil jeg gjerne si litt om selve boken. Jeg vet ikke, nå skal jeg se. Ja, sånn. Ja, det blir kanskje litt dårlig lys her. Den ser dårlig ut fra det jeg ser I skjermen, men jeg ser Berit har den også. Der den. Her står det altså, bor bredde av alt sammen. Og jeg vil på det sterkeste anbefale folk, ikke bare å kjøpe boken, det jo viktig nok, men faktisk å lese den. Man kan kanskje tro at boken kan være tungt leselig. Jeg synes ikke det. Jeg synes den var rett og slett spennende. Og du har gjort noen grep når du skal fortelle dette, som gjør det mulig å komme igjennom dette I og for seg tunge stoffet, ved at du har flettet sammen hva som skjedde I behandlingen I utvalget midt på 90-tallet, på den ene siden, og din families personlige historie. Og det gjort på en så nennsom og fin måte at det gjør det, vil jeg si, forholdsvis lett å lese igjennom boken. Den blir som en kriminalroman. Og det en grunn til, det flere grunner til å lese boken. En for å vite hva var det som skjedde. En annen grunn til å lese den å se med hvilken motvilje man blir møtt når det gjelder å få frem virkeligheten for jødiske spørsmål I Norge. Selv på et tidspunkt hvor man skulle tro det ikke var så vanskelig, tvert imot. Men likevel så møter man altså voldsom motstand, og det byråkratisk motstand. Og det noe av det mest interessante I denne boken jo å se med hvordan det et byråkrati man blir møtt med.
som har de merkeligste formuleringer, unnskyldninger for ikke å gjøre ting. Ting skal gjøres prinsipielt, ting skal likebehandles og så videre. Og det så langt unna det jeg lærte da jeg gikk på lovskolen for to generasjoner siden, nemlig at behandler man det ulike likt, da det urettferdig. Da blir det ikke rettferdig. Vi må behandle like ting likt og ulike ting ulikt. Og det mye av det som hele poenget. Man skjuler seg bak at man behandler ting likt, mens i virkeligheten, på grunn av situasjonen, så behandler man det veldig forskjellig. Og det noe vi møter igjen i våre dager, hvor vi ikke får svar når vi stiller spørsmål til departement, forsikringsselskap eller hva det skal være. Vi får ingen reell begrunnelse. Vi kommer ikke i en reell samtale. Og derfor denne boken viktig på, også på det planet. Det veldig mye å lære om hvordan denne formen for dialog blir kjørt eller ikke kjørt. Hvor mye ressurser man må sette inn for å komme igjennom og få noen skikkelige svar, og kanskje til og med få gjennomslag. Og det skal du ha stor takk for, Berit. Jeg så imponert over hva du har gjort, at du har orket å stå i det, og jeg hører deg veldig gjerne mange ganger til. Takk skal du ha. Tusen takk, Jan. Tusen takk. Da var det første spørsmålet fra salen. Rekk opp handen etter hvert, så kommer jeg rundt. Ja, jeg vil først bare takke deg for et fantastisk og egentlig vondt og trist å høre på. For det mye som jeg ikke visste. Det mye som sjokkerer meg, spesielt i etterkrigstiden. Og sånne ting, så dette her var virkelig interessant. Og så snakker du allerede da om fagforeningene som strøykte fra listene. Det var vel i 41-42, var det det? Ja. Det de samme fagforeningene som i dag ser BDS og alt dette her? At det blir LO og sånne ting? Ja. Det flere fagforeninger som du kan nevne? Ja, det var jo samtlige. Altså, og jeg kan huske moren min fortalte... Hun hadde vært medlem av LO før krigen. Ja, hun var jo da et ungt menneske. Og ville gjenoppta medlemskapet sitt da de kom tilbake fra Sverige. Men da måtte hun, for å få det til, så måtte hun betale straffekontingent pluss kontingent for de årene hvor hun ikke hadde betalt medlemskapet sitt. Moren min ble aldri medlem av LO. Ja, var det flere spørsmål, så bare kom frem. Ja, jeg har også lest boka og anbefaler den veldig sterkt. Og etter at boka kom ut nå, hvilke reaksjoner, har du fått noen reaksjoner fra justisdepartementet, fra noen andre offentlige instanser? Nei, og jeg har, som sagt så forventet jeg jo det. Og det jeg har klart å notere meg, og som jeg tror det dreier seg om, fordi jeg har ikke fått noe annet fra noen andre heller, det to kommentarer. En fra Eli Fure, som jeg altså siterer her, som fortsatt jobber i Riksarkivet og som historiker, som satt i utvalget og representerte Riksarkivet. Hun ble intervjuet av Morgenbladet i forbindelse med utgivelsen, og det hun sier, hun kritiserer da pressen for å godta det jeg skriver i denne boken. Hun går ikke ut mot meg, men hun kritiserer pressen for at de kjøper denne historien. Og så det Skogstad, som da var ekspedisjonssjefen, i departementet på den tiden, og som spiller en sentral rolle fra start til mål. Hans kommentar i Morgenbladet var at Berit Reisel hører det hun ønsker å høre i samtaler og kommunikasjon med andre. Hvis jeg så gjerne ville høre at jeg var en forskrekkelse, så det henger ikke liksom helt sammen. Nei. Men det faktisk de eneste to kommentarene. Og jeg tenker vel at
Hvis det skulle ha kommet noen kommentarer, så ville det vært fordi de nå mener noe annet enn det de mente da, og det tror jeg ikke tilfelle. Så jeg tror at den greieste måten å ende dette på å tie. Det har jeg trodd nå, for nå har det gått et halvt år. Så det sånn jeg tolker det. Vi har litt tid igjen. Navnet Tore Thomasen, jeg takker for foredrag, og jeg ser med spenning frem til å begynne med boka. Det jeg lurer litt på, det har du noen tanker om hvor langt en bør bedrive restituering eller oppgjør med fortidens synder? Noe av bakgrunnen for det ikke tvil om holocaust representerer et nullpunkt i historien. Behandling av jødene står i en definitivt særklasse. På den andre side, urett begått mot andre, og derfor når det gjelder oppgjør med fortiden og restituering, så det både likheter og forskjeller med andre oppgjør. Noe av problemet med nazitiden jo veldig mange av SS-offiserene var jurister. Overraskende mange, og når de fikk problemer så ansatte de en hel del terapeuter og psykiater også i mellomlederposisjoner for å håndtere de vanskelige det innebar for SS-soldater, det de drev med. Men det innebar med denne juristfokuseringen at de på mange måter gikk lovlydig fram. Ja. Og det har vært noe av problemet med hele denne restitueringen, både i Norge, men særlig i Tyskland også, at rettsakten korrekte. Mm. Og så gjør oppgjør med rettsakter så var korrekte. Det ikke like enkelt alltid. Noe av det styrken ved slik tyskerne etter kommunismens fall har bedrevet oppgjør med fortidens synder. Derfor da var det konfiskering, noe av likhetene med andre grupper, jo at den har tatt sak for sak og vurdert en konkret interesseavveining. Mm. I noen tilfeller har en da opprettholdt og gått tilbake til den opprinnelige de opprinnelige eierforholdene, i andre tilfeller ikke, utifra en konkret interesseavveining. Jeg har jobbet også en del på Balkan, og der har jeg også sett at hele Østeuropa har han jo hatt veldig mye av den samme problematikken, og der også har det vært mye sak for sak, ikke så veldig mye prinsipielt egentlig, men bare en konkret interesseavveining. Så det ligger bak mitt spørsmål også når det gjelder hvor langt den skal bedrive dette, for fortidens urett klarer en aldri å gjøre opp til fullt og helt. Og så bare helt til slutt, altså, det tyske rettsoppgjøret, der gravte en litt i overflaten med Nürnberg-prosessen. Det var egentlig veldig lite. De fleste som var skyldige holdt kjeft, snudde seg om og ble mønstergyldige demokrater i en stat som også kom offrene til gode. På Balkan har han holdt på å mase med et rettsoppgjør for å gjøre det, for eksempel i Bosnia-Herzegovina i 20-30 år. En ikke kommet det støyt lenger, hverken økonomisk eller politisk. Og det går ikke bare ut over offrene, det går ut over alle. Så på et eller annet tidspunkt så er det behov også for å sette en stopper for det hele, og så gå videre. Når skal han gjøre det, eller skal han overhovedet gjøre det når det gjelder holocaust? Altså, det har vi et par dager. Altså for det første så det er et interessant problemkompleks. Da vi satt på den London første konferansen, internasjonale konferansen, så satt vi i et hus ved siden av Buckingham Palace som dryppet av gull fra gulv til tak, og vi satt der og gremmet oss og tenkte ja, da, disse plyndringene har jammen meg lange linjer. Når det gjelder akkurat denne prosessen her, så var det aldri en prioritet eller en motivasjon fra min side eller fra de mosaiske trossamfunns side at det skulle komme penger på bordet. Det eneste vi ønsket, det var å forstå hva som hadde skjedd. Vi visste ikke. Kanskje skyldte vi penger, som vi jo da åpenbart
hade drevet og gjort lenge. Sånn at vi, mindretallet, har ingen forslag til noe restitusjonsbeløp. Vi kartla forholdene, og det var myndighetene som tok beslutningen om at de summene som man faktisk kan dokumentere at staten stjal, de må leveres tilbake. Det var flertallet i utvalget som mente at man skulle beregne tap. Vi gjorde ikke det. Vi var opptatt av historien i dette. Vi var opptatt av å kunne lage en closure i denne historiske kontinuiteten og flytte inn i den norske etterkrigshistorien med den jødiske fortellingen også, fordi den har aldri vært der. Så det var utgangspunktet for dette prosjektet. Men jeg tenker, altså, vi snakker om 2. verdenskrig, det veldig tett på oss. Altså, det lever i oss. Og veldig mye av det som skjer rundt oss, vi forpliktet til å bringe fortiden med oss inn i nåtiden for å kunne skape en fremtid som bedre enn det som har vært, eller noe vi vil ha. Da sier jeg tusen, tusen takk til deg, Berit Reisel. Jeg har lyst til å gi din klem, men det vel ikke lov i disse koronatider. Albuene kan klemme. Sånn, ja, ja, ja. Men jeg vil gi deg dine. Tusen takk. Tusen takk for ditt gripende foredrag. Nå setter jeg meg borti der. Hvis noen interessert i å kjøpe boka, så skal jeg signere og lage en hilsen. Tusen takk for at dere har hørt på meg. Vi skal begynne på igjen 14.15.